God morgen. Eller god formiddag, er det ikke det vi sier? Eller hva enn det når du ser på. Her er det i hvert fall formiddag. Og her er det... Klokka er... Jeg regner med hver tid. Så jeg er litt døgnvild, men jeg prøver å være så presis som mulig. Forrige gang fikk jeg jo ikke streama. Og det var jo forskjellige ting og tang. Det var litt rart, fordi at det liksom... Kan du si når du er... Jeg har vel streama hver eneste onsdag siden... Det er april, mars, slutten av mars, begynnelsen av april eller noe sånt nå. Så har liksom egentlig... Først så begynte jeg jo med at jeg streama både på onsdager og søndager, tror jeg. Og så har det liksom blitt bare onsdager. Og så plutselig så ender man opp i det at man liksom ikke får streama. Så var det liksom litt rart. Men... Når omstendighetene var sånn, altså, som noen av dere kanskje har fått med dere, så var jeg oppe i nord. God morgen, god formiddag. Der har vi den ene etter den andre som kommer på. jeg var jo oppe i nord, og i nord så har jo liksom, ja, nå har sola kommet. I hvert fall der hvor jeg var, så har den så vidt kommet. Men utover det så er det liksom på en måte, det er litt andre lysforhold. Så jeg hadde liksom egentlig valget da, mellom å sitte i mørket med stearinlys, eller lommelykt, eller lignende, eller å gå ut i vinterkulla, og da valgte jeg, nei, dere greier å hoppe over en onsdag, det går sikkert kjempefint. God morgen, Solfrid. Så i hvert fall, nå er jeg her, jeg er hjemme, jeg sitter på kontoret mitt, jeg prøver å flytte meg litt rundt da, ettersom lyset er, men... Du skulle egentlig, altså, kanskje du, så du ikke ser alt rotet mitt. For her er det, dette her er liksom, ja, kaosrommet mitt. Jeg har verdenskartet, har jeg liksom på en måte der hvor jeg sitter og skriver og jobber her, er jeg verdenskartet. Og stadig hviler øya på det. Jeg har et kart som er spesielt bare over Norge, som jeg liksom ønsker å hvile øya på. Og bak meg så... Er det Europakartet? Jeg har fått det opp på veggen, og ja, det er rett og slett bare fordi at jeg kjenner at jeg trenger å se litt på utsiden av min egen boble. Fordi at man blir litt i sin egen boble når man er, ja, altså man er litt mye i vandringa, og så er det noe med at, vet du hva, det finnes en verden der ute. Det finnes mennesker der ute, det finnes folk som sliter, det finnes folk som er glad, det finnes folk som har, og det å ha blikket litt utenfor vår egen hverdag, det tror jeg faktisk er veldig viktig akkurat nå. Noen av dere så kanskje plakaten i går, som på en måte hvor jeg la ut at jeg hadde både hundeører og litt mulig, det er jo fordi at det er en sånn, ja, det er et sånn Snapchat-bilde, ikke sant? Og hvis du tenkte, åh, Solfrid er på Snap, nei, det er jeg ikke. Jeg er absolutt ikke på Snap. Jeg er ikke noe vits i å prøve å kontakte meg på Snap, fordi at jeg kan ikke være tilgjengelig på alle slags media og kilder. Eneste jeg er tilgjengelig for der er mine to døtre, og that's it. Så, men i hvert fall da, det er et sånt Snapchat-bilde da, og da blir man jo litt annerledes selvfølgelig. Og jeg fikk jo da, på denne her så fikk jeg jo da hundeører, og da var det... tegning av en corgi som stikker hodet frem. Så det er gøy, ja, man burde være litt mer seriøs, burde man ikke det? Egentlig, det er jo tross alt alvorlige tider, og jeg er da predikant, og så tenker jeg, kan man putte et lite smil på noen, så er liksom egentlig hensikten oppnådd. Jeg tenker, det burde jo være prosjektet nå for tiden, er rett og slett å få folk til å smile. Prosjektet burde ikke være å snakke liksom død og dom, og pass deg, og pass deg for ditt, og pass deg for datt, og frykt, og alt dette her. Det burde jo være, på en måte, uansett hvor man er i livet, så burde det være et oppdrag. Nå er det å sette et smil på noens ansikt. Det å formidle lyspunkt da, i hverdagen, og kunne heie på det som er bra, og det som er flott. Ikke sant? Så sånn, ja, det er sånn og sånn, men... Sant? Jeg tenker liksom, om det hadde vært mulig å lagt det på hver og en av dere som ser på, for jeg vet det faktisk er veldig mange som ser på. For det er oppi, noen ganger så er vi oppi, liksom, når dere deler disse visningene, og sånt, og så plutselig er vi oppi
liksom, visninger da, er vi oppe i et eller annet sted mellom 1000-1500 visninger i hvert fall, og noen av disse her er jo enda flere på. Tenk om hver eneste en av de som titter innom tar på seg oppdraget å få noen til å smile. Bare de alene skulle vært en hjemmelekse som så kan du si, tar du utfordringen min, få noen til å smile i dag. Challenge. Make someone smile. Det burde ikke være så vanskelig. Og det som er, ikke sant, at når vi smiler, og vi får noen andre til å smile, så er det faktisk en del sånne kjemiske prosesser som skjer i systemet vårt. Altså, vi setter i gang ekstremt mange muskler med å smile. Og i tillegg så forløses det en del sånne, sånne kjemiske ting i hjernen som gjør at stresset senkes. Håpet og optimismen kommer tilbake. Så det er en del sånne, sånne greier som tenker, ok, la oss være sånn smilemisjonærer, at vi er på en måte vår mission akkurat i dag, kanskje i morgen, kanskje resten av uka, kanskje resten av livet, er bare å få noen til å smile. Eller kanskje få noen til å smile igjen, for det er mange som har mistet det nå. Mange som har, som opplever at, vet du hva, nå orker jeg ikke mer. Jeg bare orker ikke mer, jeg orker ikke mer dårlige nyheter, jeg orker ikke flere avlysninger nå, jeg orker ikke å planlegge, for det blir jo bare avlyst, jeg orker ikke å glede meg, jeg orker ikke å ha forventning. Og det er så mye sånn, jeg får veldig mange som kontakter meg, som virkelig kjemper med å finne smilet sitt. Og tenker for et oppdrag. Fordi at vi trenger det når vi trenger virkelig. Altså, vi er på forskjellige plasser i landet. Veldig bra forrige gang jeg streamet forresten, da var det flere av dere som skrev hvor dere ser på ifra. Det var skikkelig inspirerende, altså se og lese, liksom, jeg ser på fra der, jeg ser på fra der. Og forskjellige steder i landet, noen av dere var på en måte bare sånn skjult til stede, mens andre av dere var så utrolig. Det er kjempemorsomt, så hvis du kjenner at det har jeg lyst til, så skriv gjerne hvor du ser på fra. For det synes jeg er litt gøy da, og det gjør jo igjen at den plassen du er på, da jeg kjenner at det, jeg får lyst til å be litt ekstra for den plassen nå, da. Og det som skjer der. Ok. Jeg kjenner på det at denne tida, personlig kan være veldig ærlig, jeg kjenner det at det er litt, man kan kjenne på en slitenhet, fordi man har så forventning, man på en måte tenker, nå snur det, nå snur det, nå snur det. Og hver gang man tenker at nå snur det, så snur det ikke allikevel. Men denne tida er en sånn ørkenvandring, hvor vi har muligheten til oppdage hva er egentlig vår kilde, hva er egentlig vår verdi, hva er vårt verdisystem? Har vi satt vår på en måte lit, eller tro, eller tillit, eller hva noe enn du vil kalle det, til at på en måte til lønnspåsen, altså penger, har vi satt vår tro til at ja, men vi har jo liksom, vi har bil, båt, kan reise til syden, altså alt det, er det på en måte det som definerer vår åndelige og mentale balanse da? Og da bør vi retenke, for dette, hva da, liksom, hvis alt er borte, hvis alle vegger, alt mulig, alt som vi på en måte kjenner som kjent, da, er borte, og ikke bare over liksom, kort tid, men faktisk altså, og det er over lang tid. Sånn som, ikke sant, jeg fikk jo ikke streama nå siste onsdag, fordi at strømmen var borte. Og det er jo greit, altså kan du si at strømmen er borte, vi klarer det i en time eller to. Men kan du si, det jeg merket var jo det at det gikk jo noen timer. Og det ble ganske kaldt i leiligheten. Det var plutselig sånn at nei, man fikk liksom ikke gjort det man pleier å gjøre. Man måtte sitte liksom med lommelykt og lese Bibelen. Og man måtte. Altså, jeg tenker, ja, altså, vi tåler alltid ting over liten tid. Over kort tid så tåler vi. Men kan du si, hvis jeg skulle vært uten strøm i nesten et år, ja. Det hadde vært spesielt. Og så tenk på, liksom, når vi tenker, hva
altså, det virker som om på en måte Gud tvinger oss inn i å være kreative, tvinger oss inn i å tenke nytt, tvinger oss inn i å ikke stole på yttre omstendigheter, men ha vår fred og vår tillit der hvor på en måte i ting utenfor oss selv, utenfor materielle ting da. Og tro er jo å feste ankeret i noe utenfor seg selv. Og da ikke i ting, men i evige verdier da. Så ja, min lille drodling, min lille tenkeprosess. Hvor viktig er det å ha våre rutiner, våre ritualer, våre greier, våre, ja, det er jo veldig mange steder nå på en måte, så ikke sant, det er jo ganske, altså, ja, nei, jeg må jo snakke om det, jeg er nødt til å ta det, altså, for jeg må ha det ut av systemet. For kan du si, nå her på Østlandet i hvert fall, da, så er jo denne galskapen med det at, jeg tenker, kjære venn, har hele Norge blitt alkoholikere? Så jeg mener, har verden blitt så, er Norge en gjeng med alkoholikere? Fordi at, kan du si, jeg har vokst opp i den dimensjonen hvor folk må ha sin alkohol. Altså at de er avhengige, de er hektet, de må ha det for å kunne slappe av, for å kunne kose seg, for å kunne komme gjennom dagen, og så videre og sånn. Og nå så du altså galskapen i hvor ekstremt avhengig vi er av, altså vi, altså jeg drikker jo ikke alkohol da, jeg har jo gjort det. Men og jeg skal ikke liksom drive av liksom en sånn her, men altså galskapen i at når et distrikt får beskjed om at her er røde lamper, fare, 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 hold deg hjemme, liksom hold deg hjemme frem til onsdag, hold deg hjemme, vær rolig nå, nå liksom alle varselsignaler kommer ut, ikke gå ut av kommunen, vær så snill og hjelp til nå med å ikke. Og så kommer folk, og så reiser folk altså milevis for å stå i kø i vinterkulla for å laste opp alkohol, fordi de står i polkø. Og så tenk, altså liksom, er vi blitt så desperate at vi er villige til å bryte en hver regel for å ha det der lille røde i glasset? Kjerker er stengt, kulturarrangementer er stengt, alt mulig rart er stengt. Men det folk blir desperate for, det er at polet er stengt. Da er de villige til å nesten få liksom, hva som helst i bot. Det er liksom sånn. Er vi blitt en gjeng med alkoholikere? Er det ikke, klarer man seg ikke ei helg uten å fylle opp polpåsene? Det er skremmende, altså. Skremmende. Rett og slett skremmende. Men så på grunn av det presset, på grunn av faren, på grunn av disse som desperat måtte fylle opp i vinglasset sitt, så må jo da enda 15 kommuner stenge ned. Mens Pola må overholdes åpne. Vi snakket med henne, så, altså verden er blitt gal. Verden vil bedras. Vi tror ikke sannheten lenger. Vi tror på løgnene. Vi luller oss inn i en verden som er... Men midt i alt det her, så har vi et oppdrag. Og det er å få folk til å smile. Å få folk til å smile. Å få folk til å se utenfor seg selv. Og folk på en måte til å se andre mennesker. Og se at det var jeg kan... Mitt oppdrag i dag er at jeg kan få noen til å smile. Kassadama som er sliten og har fått så mye kjeft og ting og tang, eller denne personen som kanskje noen i regjeringen trenger faktisk at noen gir dem et smil nå. De ser så alvorlig ut. Oppdraget. Ja. Men jeg har liksom en liten sånn greie da, tenker jeg. Kjære venner, jeg prater meg bort, vet du. Jeg tenkte, hvem skal jeg snakke om i dag? Og jeg har bare lyst til å dele med deg sånn kjapt. For deg som kjenner din bibel, så vet du hvor dette står hen, og hvem jeg snakker om. Men jeg har lyst til å snakke litt grann om en dame som det står om i 1. Mosebok i kapittel 24, tror jeg det er. Og denne dama, hun har...
hun har en veldig spesiell historie. Og så tenker jeg, ja, men dette er jo gammel, det er historie, dette er lenge siden, og dette er liksom ikke noe vi trenger å bruke tid på. Men jeg kan si, alt som står, alle disse menneskene vi møter i Bibelen, de kan vi like gjerne møte på gata i Bergen i dag, liksom. Det, altså, du kan kjenne igjen så mye av disse personlighetene. Man kan kjenne seg igjen, og så kan man lære av dem. Det som egentlig da er bakgrunnshistorien her, er jo det at vi er jo da i et sted hvor du kanskje har hørt om Abraham. Og et sted som Abraham var fra hjemlandet hans sist, der bor familien hans. For at han reiste ut fra familien sin, han reiste bort fra familien, han reiste bort fra alt fordi at Gud sa det. Og det er jo en lang historie, vi skal jo ikke snakke om Abraham. Men i hvert fall så langt ute i livet til Abraham, så plutselig så flyttes bildet til at vi er faktisk tilbake i gamle, altså hjemlandet til Abraham. Og hele bildet her er det at det er en landsby, det er mye sauer og mye geiter og mye altså type husdyr og ting og tang, og det finnes en del gjetere. Det finnes noen rike familier der som har gjeterhushold. Og i slekta til Abraham så er det en jente som er faktisk blant de yngste, men hun er også en av de som er med og tar seg av ting på gården, på huset. Og en dag så er hun på vei ut for å hente vann ved en brønn. Og det er jo en av de daglige oppgavene, det er å hente vann, og sikkert ikke bare til seg selv, men hente vann til familien, hente vann til husdyra, og en del av de vanlige dagligdagse oppdragene. Men denne gangen så er det noe annerledes. Denne gangen så er det noe fordi at Gud har planlagt noe helt spesielt for denne jenta. Denne jenta, hun har et tjenersinn, hun har en raushet og en godhet ved seg, og hun er også veldig vakker. Denne dagen så kommer hun til brønnen sånn som hun pleier, men der står det en mann der. Og denne mannen, han står der, og han har med seg en del andre menn som er rundt der, og han har med seg en hel haug med kameler. Han står der og ser ganske viktig ut, og han har antageligvis et ganske sånn spørrende, avventende blikk. Du har ikke sett ham før, han er en fremmed mann. Og når du kommer til brønnen, så begynner han å snakke til deg. Og han spør om å få noe å drikke. Og for henne så er ikke det liksom sånn, å nei, farlig, en mann. Det er liksom, hun kjenner seg trygg, hun kjenner seg at hun trenger ikke å rømme fra noe som helst. Og egentlig er det kanskje litt uhørt at en mann snakker til en dame på det viset. Men i hvert fall for henne så det virker ikke som om det var noe problem den gangen. Så hun møter denne fremmede mannen, som sagt, og han er jo godt voksen, og han ser ut til at han har nok både tjenere og penger og alt mulig rart rundt seg. Og han spør om han kan få noe å drikke. Og hun sier at ja, selvfølgelig, det kan du få, absolutt. Så hun skjenker han og sørger for at han får noe fra brønn, og hun gir han drikke. Og så sier hun at, vet du hva, at jeg ser jo det at liksom, det er mer behov her, så jeg skal også gi kamelene dine å drikke. Og det var en del kameler. Og det er en del jobb å gi kameler vann. Du skal jo ikke bare, det er jo ikke å skru på kranen. Det er liksom ikke høytrykksspyleren og ting kommer rett ut av veggen her. Neida, det innebærer jo det at hun må jo da ta og være ved brønnen, og hun må øse opp. Og kan du si, de sier at en kamel kan drikke opp til 100 liter vann. Og det er mye vann. Det er ikke bare et vannglass, det er mye vann. Og det er mange kameler. Og skal du fylle opp og slukke tørsten til så mange kameler, så må du dra mye vann. Men for henne er det helt normalt. Det er helt naturlig. At det er selvfølgelig. Vi ikke bare gir denne mannen vann, vi ser til at kamelene hans har vann, og vi tar vare på absolutt alt. Altså, hun er overdådig
i sin måte å møte denne mannen på. Hun vet jo ikke hva som er Erna hans. Hun vet ikke hvorfor han står der. Hun vet ikke hva som er. Og han står jo bare og betrakter henne. Eller sitter for alt jeg vet. Og jeg vet ikke om det er noen kommunikasjon mellom disse mens dette foregår. Det virker ikke sånn når man leser boka. Hun gjør uten at hun vet kanskje nesten hvorfor. Og kanskje det er bare sånn hun er. Kanskje det er sånn hun alltid har vært. Kanskje hun har pleid å være sånn. Men akkurat denne dagen så er det dette møtet med denne mannen. Og hun aner ikke hva som har skjedd før han kom til brønnen. Det som har skjedd før han kommer til brønnen, det får hun greie på etterpå. Men vi kan jo ta en liten sniktitt. For det han har gjort er det at han har bedt Gud. Han har snakket med Gud, og så har han sagt det at du, fordi at oppdraget hans er å finne en kone til Isak. Og Isak bor langt unna. Men Rebekka, som du da skjønner kanskje at dette er Rebekka, hun vet ikke det. Hun bare er seg selv. Og han kommer da til dette stedet, og han er jo ute etter at han skal finne den rette kona. Ikke hvem som helst, men den rette kona. Så han ber, og han sier at Gud, la det være sånn at den som kommer til meg og gir meg å drikke, men også tilbyr seg å gi drikke til kamelene mine, la det være at det er henne du har utvalgt. Han rekker ikke å bli ferdig med bønnen sin engang. Han rekker ikke å bli ferdig med setningen engang før Rebekka kommer gående og svarer på denne bønnen. Så det er jo klart han står der og tenker, skulle bønnesvaret komme så fort? Er det henne? Det var da litt fort. Du kan ikke liksom, man blir jo kanskje, vet du, jeg blir litt skeptisk jeg, hvis jeg får svar alt for fort, for jeg er så vant til å måtte vente. Gud, kan du svare fort også? Ja, han kan det. Tydeligvis. Men tilbake til Rebekka da. Hun er jo en ung datter. Hun er en av husholdningene. Hun er veldig normal i forhold til den tida som er der. Sånn. Hun er veldig normal i forhold til at hun lever sitt liv, går sine dager, har sine rutiner, har sine greier. Men så er det dette med Gud, det finnes alltid et sånt plutselig. Og det plutselig, det finnes alltid ved en kilde. Det er ganske rart når man leser Bibelen, så ser man det at det er veldig mye kilder der. Det er veldig mye som foregår ved disse vannkildene, ved disse greiene. Og uansett da, så drar opp vann til både denne mannen som ikke vet hvem er, og til kamelene. Alle drikker seg utørste. Og så kommer denne her med at da tar faktisk denne mannen, han tar da fram smykker. Og du sier du skal ikke ta imot gave fra fremmede, det har jeg altså blitt lært opp til. Men han setter ringer på armene hennes, og han setter faktisk en ring i nesa. Jeg har tenkt litt hvordan ser det ut. Men i hvert fall, disse gavene, hun tillater han å gi disse til ham. Og så spør han liksom på en måte, hvem er du? Hvor kommer du fra? Hvem er familien din? Og da, da skjønner han det at, oi, jeg har kommet til rett adresse. Så drar altså Rebekka hjem til sine. Etter å ha fortalt ham det at, vet du hva? Du kan komme hjem til oss. Altså det er en gjestfrihet her. Du kan komme hjem til oss. Og hun vet jo fortsatt egentlig ikke helt hva som er oppdraget. Hun vet ikke helt at hun er utvalgt. Hun vet ikke helt at det faktisk denne dagen skal forandre hele livet hennes. Så inviterer han med seg hjem. Og der blir det stelt i stand. Hun sier at ja, vi har hus til bord om til deg, og kamelene dine, og tjenestefolka dine, og alle sammen. Ja da, absolutt. Og det er ikke bare en raushet som på en måte man kan se der ved kilden, der hvor liksom, ingen ser på der hvor. Men det er også en sånn hvor du tar han med hjem, og gir av sin raushet og sin gjestfrihet. Og når han kommer hjem dit, så møter han jo familien hennes, og da er hun et stille vittne til det som foregår. Det ordnes da med mat, det ordnes med samtaler, han forklarer ærendet sitt, han er ute etter å finne en kone til Isak, og han forteller også det familien og alle de rundt der, og antageligvis så sitter han og hører på, kanskje med undring. Vi vet ikke noe om bønnelivet hennes, har han noensinne bedt, har han bedt liksom, Gud, hvem skal jeg gifte meg med, hva er min fremtid? Kanskje vi har bedt sine bønner og gått trofast og på en måte ikke visst så veldig mye, sånn som de fleste av oss.
Den dagen så forandres hele livet til Rebecca. Fullstendig. Men det er noe med fordi hjertet hennes er raust. Fordi hjertet hennes ikke har en hel masse sånn der mistenksomhet og ikke noe bitterhet og ikke noe sånn, det virker som på en måte hjertet hennes er så rent at derfor har Gud utvalgt seg Rebekka. Fordi at hun har en altså hun går den ekstra mila, hun gjør det lille ekstra hun er skrudd sammen sånn at hun har ikke latt altså hun kunne vært sånn, vet du, at jeg har så mye å gjøre at jeg har mine oppgaver så du får bare vente. Kan si det er greit at du får vann, men dyra dine, det får du se til selv. Her er brønn, vær så god, forsyn deg. Klar deg selv. Men hun gjør det ekstra. Rebekka. I den jødiske bibelen så heter det Rivka. Vet du, Rivka. Og det betyr egentlig det å bli knyttet til, eller forbindelse, eller på en måte knyttes sammen. Altså det å være i paktsforhold, det å bli låst til noen. Og Rebekka bærer navnet sitt uten å vite hva som ligger i fremtiden hennes. Da. Den dagen så er det andre som gjør avgjørelser på en måte litt sånn over hodet på Rebekka. Det blir gjort avgjørelser i forhold til gaver, i forhold til ting og tang, og Rebekka blir jo overøst med gull og sølv og edelstener og gaver. Og det er sånn, men det virker ikke som hun er noe interessert i det. Hun er bare interessert i å gjøre det Gud vil. Hun er ikke interessert i penger og verdier og bli kjøpt som et annet avlsdyr, holdt jeg på å si. Hun er ikke interessert i å, på en måte, det er noe mer. Den dagen gjøres det en avtale om at hun skal gifte seg med Isak. Men hun får lov å være med på den, for de spør, ja, men vil du dette, Rebekka? Vil du dette? Er det dette du vil? For de sier, ja, men du må jo vente litt da. Vente litt grann, jeg tenker på en måte, du kan la Rebekka være hjemme litt til, og ordne med sitt, og på en måte gjøre seg klar. Mens denne mannen, han sier at, ja, men ikke drøy. Ikke... Nå har jeg reist så langt, og Gud har gitt meg bønnesvar, og la meg få lov å ha med meg Rebekka nå til Isak. Og de menneskene som var der, de forsøkte å holde Rebekka tilbake med gode argumenter. Veldig gode argumenter. Det er klart, man kan jo ikke på en måte ha sånn hasteekteskap, det får jo være grenser, og vi må jo liksom på en måte kunne forberede oss her, og vi må jo kunne... Og da tenker jeg liksom, er vi litt som Rebekka, er vi klare til å dra når Gud sier dra? Eller tenker vi, ja, men jeg må bare få ordne det først, og vi må ordne det først. Så de spør jo Rebekka, og Rebekka, hun er veldig klar, og sier at vi reiser nå, med en gang. Med en gang. Og jeg tror det at vi kan lære litt av det å være klare, selv om ting kommer brått på. Så Rebekka, hun velger å reise fra alt som er kjent, alt som er kjært, alt som er normalt, alt som er til en fremtid, til en mann hun aldri har møtt, til et liv ute, på en måte, det er ikke noe svært palass der, det er ikke noe, men hun sier ja. Så de laster jo opp da, på kamelene, som hun da allerede har gitt vann og tatt vare på. De laster opp, og hun blir plassert på kamelene, og hun blir med. Denne mannen er Eliezer. Så står det noe om det at ute i ødemarken så går det en ung mann. Ja, ung og ung. Han er jo ikke så ung da. Han er egentlig ganske gammel etter i forhold til det å være gift. Han er jo noen og 30 år. Han nærmer seg. Han burde jo vært gift for lenge siden. Men han venter på den rette, ikke sant? Så går han der ute, og så løfter han blikket, og så ser han at nå er det noen som kommer der langt borte. Så han går dem i møte. Ute i ødemarken, ute i ingenmannsland. Og Rebekka, hun sitter jo da på kamelen, men når hun ser, så spør hun, hvem er det? Hvem er det?
hun gjenkjenner han når han langt borte. Hun gjenkjenner at, oi, her det noe, hjertet mitt hopper litt ekstra. Det et eller annet, her det noe som jeg ikke forstår, men som jeg kjenner igjen allikevel. Her det noe som, her min fremtid, her det livet jeg skal ha, her det et eller annet i henne, som fordi at hun går med Gud, så gjenkjenner hun det som Gud har, som kommer av i møte. Så hun går ned fra kamelen sin, og hun dekker til ansiktet. Og det egentlig, kan du si, i forhold til ting som handler om ritualer og jødiske ritualer og ting og ting som har med slekt og historie og sånn, så var det normalt det at bruden ble dekket til før hun inngikk ekteskapet. Så hun dekker seg til, og så møter hun Isak der. Og det kjærlighet ved første blikk. Det hjertekobling ved første blikk. Det denne forbindelsen. Det som navnet hennes betyr, hun knytter seg til Isak med en gang. Det en kobling. Og Isak jo på en måte, altså man kan snakke om bilder og forbilder og alt mulig rart, men dette hjertet til Rebekka. Dette hjertet til å si ja, selv om man ikke vet hvor man skal. Men dette hjertet med å gå den ekstra mila. Dette hjertet med å være raus. Dette hjertet med å, det fulgte inn i at livet hennes forvandlet seg fullstendig i løpet av 24 timer. Rebekka blir gift med Isak. Hun blir en trøst for Isak. Rebekka, hun lever sitt liv som på en måte et liv med, som kanskje ikke på en måte er luksuslivet, da. Men hun lever det livet Gud har ment. Og da tenker man, liksom, skal man leve lykkelig alle sine dager og så videre. Sånn. Men Rebekka var barnløs. Og når du er velsignet, så hvorfor man da barnløs? Hvorfor i alle dager når man har alt, man har gjort alt riktig, hvorfor det ikke noe? Hvorfor det ikke noe? Hvorfor det ikke liksom barnelatter? Hvorfor det ikke noe nytt? Hvorfor det ikke noe frist? Hvorfor ble ikke de velsignet med barn? Kan man lure på. Men så står det et punkt ut på det, så står det at Isak, mannen hennes, Isak ba til Gud. Han gikk til Gud og sa at du, Herre, du ser at Rebekka barnløs og sørger. Åpne morslivet. Og da svarer Gud. Og noen ganger trenger vi at noen utenfra ber. Noen ganger så trenger vi kanskje at ektefellen vår ber. Noen ganger så trenger vi kanskje at vår ektefelle som Kristus selv ber. Han går i forbønn for oss, vet du. Han vet hva vi trenger. Og der så blir jeg gravid, og da får jeg dobbelt del. Hun får tvillinger. Og det et lang historie egentlig. Hun blir da mor til tvillinger. Og disse tvillingene, de krangler. Og det er et styr, du kan lese hele historien. Det ganske spesielt. Hun blir jo da mor til Jakob, som igjen da bildet. Altså der har vi jo liksom Jakob. Han er jo da slektslinja og Jakobs brønn. Og det mye greier her som ikke jeg kan gå inn på. Men jeg hadde bare lyst til å presentere denne unge jenta som en dag går til en brønn og møter en mann. Jeg tenker, i dag så tror jeg det at vi kan gå i vårt dagligdags, og så står Gud rett foran oss og ser, hvordan har du tenkt å håndtere det her? Hvordan har du tenkt å møte denne situasjonen? Hvordan har du tenkt å møte en fremmed? Hvordan har du tenkt å møte de du enda ikke har møtt? Hvordan har du tenkt å behandle de rundt deg? Har du tenkt å være et bønnesvar? Er du villig til å legge livet ditt ned for noe større enn deg selv? Nå snakker jeg jo om kvinner, men dette gjelder like mye menn. Det gjelder like mye deg som mann. Når du møter på situasjoner, hvor raus er du? Er du villig til å gå den ekstra mila med noen? Er du villig til, hvis det hadde vært deg, hvis du hadde vært mann, hadde du gitt denne mannen vann? Eller hadde du tenkt, nei, finne noen andre, det er kvinnfolkarbe. Hadde du vært raus nok til å si at ja, jeg skal gi deg vann, jeg skal gi alle kamelene dine vann nå. De er altså kameler som da drikker 100 liter vann i løpet av, de bruker faktisk 5-10 minutter på det. Det er ganske voldsomt.
Hadde du som mann vært villig til å slippe alt du hadde i hendene? Hvis Gud sa kom. Når Jesus står rett foran deg og sier følg meg. Er du villig til å slippe det du har i hendene? For å tjene noe større enn dine egne behov? Reelle spørsmål. Min lille utfordring til deg egentlig i dag, som jeg startet med, det var det er du villig til å se til at noen får et smil. At noen begynner å smile igjen. Kan du gå den ekstra milen? Kan du ta den ekstra telefonen i dag? Kan du stoppe opp for den ene? Kan du legge til side dine egne behov og dine egne unnskyldninger? Dine egne, ja, men jeg har ikke tid. Kan du gjøre det som en livsstil? At min oppgave i dag er å bare putte et smil på noens lepper. At det smil ikke bare er på leppene, men at det når øya deres. Det virker ikke som så mye, men for noen så kan det faktisk redde livet deres. For noen kan det være akkurat det ene de trenger til å orke en dag til. Jeg må leve på seg stålet, dere skriver så utrolig flott. Der, hei Gunvor, du er her. Åh, vet du, jeg er så glad i Gunvor. Gunvor, jeg må bare si det, Gunvor er nesten som en sånn der Rebecca, hun stopper opp og hun gir komplimenter og hun oppmuntrer og hun styrker og hun er bare en så solstråle inn i livet mitt, i hvert fall i min tilværelse. Det er så mange av dere, jeg kunne ha nevnt flere av dere, hvordan dere beriker mitt liv, hvordan dere setter et smil på leppene, hvordan når jeg leser kommentarene så kjenner jeg, yes, vi står sammen, vi er flere. Og jeg vet jo flere av dere som ser på ikke er troende, men det er noe der allikevel. Og lengselen min er jo det at noe av det troslivet jeg har skal være smittsomt. At du skal ønske deg å ha den samme handa å holde i som jeg har. Handa til Jesus. Men jeg har ikke lyst til å presse noen, for det må være Gud som overbeviser deg om hvem han er. Men ta gjerne kontakt med meg hvis du sitter der og ser på, du ikke vet om du har saken din i orden med Gud, ikke vet om du har handa til Jesus, ikke vet at om du skulle dø i morgen, eller i natt, eller om noen timer, eller hva som helst, hvis ikke du vet og er trygg på at du har billetten til himmelen, at du har forsonet deg med Gud, og at du har en evighet i vente i himmelen. Hvis ikke du kjenner deg trygg på det, så må du gjerne ta kontakt med meg. Altså, jeg skal ikke sladre til noen annen til Gud. Det er viktigere nå, for jeg ser, sånn som jeg ser plutselig, det er folk rundt meg, det er bilulykker, det er, ikke sant? Vi hadde dette på Gjerdrum, vi har hatt folk som disse på denne hytta, som bare plutselig så brant det, og så bare brant det inne. Du vet ikke. Og hvis ikke du er sikker på at du har forsonet deg med Gud, og tatt imot hans sønn Jesus Kristus, og du ikke er sikker på at du vet hvor du havner den, hvis noe skulle skje, så vær så snill og ta kontakt. Så kan vi prate om det, så kanskje vi kan ta en vandring sammen, og så kan du få en vandring til tro. Ja, vi er bestfossinger, ja, det er det vi er. Vi pleide å kalle det for det stedet Gud glemte. Men Gud har ikke glemt Vestfossen. Han har ikke glemt Vestfossingene heller. Han elsker hver og en. Men ta utfordringen med du som på en måte ikke vet om du er trygg hvis du skulle dø i morgen, eller i kveld, eller i nær fremtid. Ta utfordringen med. Søk Gud mens han er å finne. Når han fortsatt er der. Når vi har muligheten. Nei, det er ikke sikkert. Altså, du får ikke muligheten den dagen som vi vet jo ikke. Og gråten min og, på en måte, er det jeg tenker. Disse menneskene vi har mistet i de forskjellige katastrofene og tragediene som jeg ser på verdenskartet. Det er jo langt over 100 naturkatastrofer. Det er millioner av mennesker som dør uten å ha fått saken sin i orden med Gud. Uten å vite, altså du tenker kanskje, ja, men jeg dør, og så er det over. Nei, det er ikke sant, det skjønner du.
du vil kanskje, du ønsker å tro den løgnen, men du vet innerst inne, det vet du, at hvis at jeg har ikke min sak i orden med Gud, og jeg ikke klar, det på tide å bli reiseklar. Og det betyr jo ikke det at det som, nå skal du liksom ta imot Jesus, skal du dø. Nei, det da du skal leve. Det livet. Jesus sier, jeg veien, og sannheten, og livet. Og han kommer ikke bare for å gi deg sånn litt, han kommer for å gi deg liv, og liv i overflod. Så det å leve livet. Jeg har levd det andre livet, jeg vet hva det og jeg vet hva dette livet Det betyr ikke en dans på røde roser, men det betyr at jeg har alt det jeg har med hold i. Jeg har ankeret mitt, tryggheten min. Det ligger ikke i ytre ting. Det ligger i det at jeg faktisk koblet på en levende Gud som elsker betingelsesløst. Og en siste ting jeg skal si, for jeg ble så minnet på det her på mandag, og jeg har lyst til å bare si det igjen. Du som venter på bønnesvar, du som venter på ting og tak, du som, jeg tenker, husk at Gud elsker deg betingelsesløst. Og hvis ikke du vet hva betingelsesløst så bør du tygge litt på det. Men da har jeg lyst til å spørre deg, elsker du han betingelsesløst? Og hva det innebærer? Det vet bare du og han. Men spørsmålet mitt da, elsker du Jesus betingelsesløst? Jeg tror han har lyst til å høre ditt ja, det gjør jeg. Nå tror jeg har pratet veldig lenge. Hadde mye på hjertet. Jeg kommer til å svare på meldinger og ting og tang etter hvert. Kommentarer og diverse. Og så, som jeg sier, ta kontakt med meg i inboxen. Jeg kommer ikke til å legge det ut på Facebook at nå kom den og den og prate. Nei, du og jeg kan ha en vandring til tro. En vandring til at du får en visshet om at du har din sak i orden med Gud. Og så kan du ta imot hans betingelsesløse kjærlighet. Og så kan du få lov til å bli kjent med han som plutselig møter deg. Og så kan du få forvandlet livet ditt. Og det ikke farlig. Det bare bra. Yes, nei. Nå begynner jeg å prate igjen. Ok, jeg veldig glad i dere alle sammen. Vi ses neste onsdag. Jeg regner med jeg rundt teltene her, så her det i hvert fall litt lysere. Her det... Ja. Men Gud vil synge deg så rikelig. Jeg setter så stor pris på at du følger. Jeg setter så stor pris på at du, dere som deler disse sendingene, og dere som har velsignet meg nå som alle mine oppdrag mer eller mindre blir avlyst til enhver tid. Takk til dere som ber for meg, og dere som lytter til Gud og er raus og løfter navnet mitt opp framfor Jesus. Yes, vi ses neste onsdag. Jeg tror ikke før det. Nei, kanskje ikke. Ok, men vi snakkes. Vær veldig, veldig velsignet. Ha det!